Selvfølgelig har jeg blitt mye bedre etter BB tok UV. Hvorfor det? Nei, han setter krav til meg. Hvis jeg skulle spille her, så måtte jeg da og da. Og ikke bare kan, men på trening spesielt. Sette store krav, og hvis ikke gjorde det, så spilte ikke jeg. Og da fikk jo jeg nok så jeg fikk en kamp på benken mot Lillestrøm, og da gikk en liten faen i meg at nå skal jeg gjøre akkurat det han har gitt beskjed om. Og, ja, og på en måte jobbe mer på felt og bli på en måte den spilleren jeg har lyst til å bli selv også, og klubben har lyst til å bli. Så det ble det bra, og resultatet gikk bra, og jeg fikk selv til litt, og ja, ting fløyt bedre. Du, altså, du er jo vokst opp i Vik. Mm. Så liksom, Vik som barn, så Sogndal på grunn av god fotball, og så Drammen. Hvordan har de overgangene vært? Det var store overganger helt siden jeg var 16 da jeg reiste, og egentlig ikke klar for å spille med et tipp, eller det var vel Obos-liga da, så rykte opp. Så det var jo egentlig alt for dårlig, men jeg hadde potensialet og fikk være med og fikk kontrakt. Og så samme her. Selv om jeg før jeg var en ok spiller i tippeliga, så var god, så jeg fortsatt et stort stig. Og jeg måtte ta det stiget, skulle bli bedre. Hva er største forskjellen på SIF og Sogndal da? Nei, det er mer utvikling, og laget er selvfølgelig bedre. I Sogndal så stanget vi mot veggen hele tiden og måtte forsvare oss. Og det er det jeg har lært av å forsvare meg. Så jeg tror at både jeg trenger godset, og godset trenger meg. Ja, det tror jeg også. Ja. Du er ganske sånn ekstremferdighet i forhold til å bryte foran. Ja, jeg er ikke den kjappeste, men jeg føler selv at jeg er god til å lese. Ja, timing også. Ja, og lese og springe. Kanskje, det er sjelden du sier at jeg blir frasprunget fra en spiss. Men det er fordi at jeg kanskje har 2 meter før, og jeg leser situasjonen litt raskere. Ja. Har du noen forbilde som stopper? Ja, jeg hadde Daniel Agger når han spilte litt. Daniel Agger, ja. Ja, også smart stopper. Ja, ja. Og jeg bryter ofte foran. Og, ja. Hva tenker du om SIF i år versus i fjor da? Nei, jeg tror vi skal, hvis vi fortsetter sånn som jeg gjorde i fjor, selv om jeg mistet mange spillere, så tror jeg at det er grunnlaget som BP og resten av trenertimen har lagt og spillergruppen som fortsatt er. Skal fortsette at formkurven stiger. Men de ønsker vel kanskje at du skal være en slags forsvarssjef? I og med at Horn er borte? Ja, jeg håper det, tror jeg. For jeg mener jeg bør være. Hvorfor mener du at du bør være det? Jeg er den spillertypen jeg er på en måte, og da ligger jeg på en måte litt kort i år. Hvor lenge er det før Gustav Valsvik er på landslaget, tror du? A-landslaget? Nei, det er ikke tenkt Yver egentlig, men hvis jeg spiller sånn som jeg gjorde i høst og fortsetter med det i år, så bør det ikke være, føler jeg selv, så lang tid før jeg bør være der. Hvor tror du sånn, det potensielle toppnivået ditt som stopper, hvor tror du det kan bringe deg? Det er vanskelig å si, men selvfølgelig håper jeg jo som så alle andre å reise ut en gang. Så får vi se om det blir om jeg blir SIF-spiller resten av karrieren, eller om jeg ikke stiger ut. Midt i blinkene, sikkert på England og championship. Hvis det ikke er Premier League. Ja, men spille opp et championship-lag, og så etablere seg i Premier League. Det høres ut som en bra plan. Men nå er jo da først sesongen, og ja, for det var jo det eneste jeg har å utsette på fjorårssesongen din, er dette her med offensivt dødball, altså, for at jeg tenker, en mann som deg? Hvor høy er du? 1,95. Muskler, kraft, spenst, timing. Når er det du skal gå på sport? Si det. Som en John Terry. Som en fyr som bare stanger gjennom. Jeg steiker forbannet på meg selv. Men det er sånn, når du går sånn og ikke får det hele tiden. Det blir sperret, vet du. Så blir det på en måte litt, så før jeg hadde stang ut, rett og slett. Ja. Flere ganger, og redde på strik, og ting er ok, den går i mål. Så går det ikke i mål. Et eller annet. Så ting, forhåpentligvis så kommer man tidlig i år, og så får bare fortsette på det. Ja. For i Sogndal hadde jeg, jeg vet ikke hvor mange, jeg hadde vel 6-7 mål. Ja. Plus et par assist, og litt sånn da. Jeg hadde faktisk assist i fjor da, 3 stykk. 3 assist? Mm. Oh, ja. Det er bra. Hvis vi sier sånn 4-5 assist i år, og 4-5 goller. Nei, hvis det er 4-5 goller, så skal jeg være fornøyd. Hva har vært best med å komme til godset? Nei, så når du kommer fra en liten klubb som Sogndal, så har du på en måte ja, du er kanskje et par hakk nedom da, profesjonelt, og du tror ting er sånn rundt om i alle andre klubber også. Så fikk jeg på en måte en liten åpenbaring når jeg kom her da. At
ja, jeg måtte jobbe hardt for å lykkes som fotballspiller og bli bedre. Så det er vel en kultur der at, at du utvikler deg både som spiller og som person. Hvordan har klubben fokus på det, mener du? At du skal vokse som person? Nei, det gir ansvar til deg, da. Og, ja, og trykker på en måte på rette knappene, sånn at du skal greie å utvikle deg selv. Kanskje uten at de hjelper deg med at de setter på en måte ting i håp på deg, så setter i gang prosesser. Så til jeg har vi metter, og så vi prater en del med, og setter i gang prosesser. Så ja, rett og slett en fin klubb. Ja. Du skal ikke møte deg i Drammensjent også, da? Ja, vi får se om det dukker opp her. Det er klart du gjør det. En type som deg. Ja, så høy og staut, med hvite tenner og... Ja. Det ville vært veldig rart å takke nei. Ja. Si det.